Hallais, velkommen til en ny vlogg. Først og fremst bare si tusen takk for et kjempestor program på kanalen i det siste. På siste, ja, på en veke så det har økt med sikkert 60 abonnenter. Så tusen takk for det. Nå jeg på vei ut til Ole Morten Davanger, a.k.a. Davanger Drifting. Og så, han jo faktisk ferdig å bygge bilen sin nå. Eller så å si ferdig, det bare småplukk igjen. Og det jo lenge siden vi har vært der ute nå, så vi har ikke sett bilen til, og jeg holdt på med boys fra bak. Jeg har faktisk en annen video av Ole Morten Davanger, som er på vei til redigering. Så jeg vet ikke om den kommer før eller etter den her da. Nei, som vi skal ut, jeg vet egentlig ikke helt hva vi skal. Jeg vet vi skal feste vinduene litt mer ordentlig. Han har jo bare festet dem litt for å komme og se på dyno. Jeg tror alle dekker er spente på hva... på hva effekt bilen kjører med. Og han klarte å hente ut 1052 hestekrefter. Og hvis jeg ikke husker feil, så er det litt mer enn 1100 og... jeg tror det i midten av 1100-tallet. Så 1150 cirka newtonmeter. Hvis jeg husker riktig. Det blir gøy å se bilen stående på bakken med full widebodykit på felger og... riktige dampere og... det blir spennende. Jeg gleder meg så mye til sesongen og få ut og sitte på og ja, ta bilder og video og vise deg hvor, ikke minst. Jeg blir så god... jeg blir helt sommerstemning, jeg med en gang det sol ute. Begynner å tenke på kjøring og sladding og alt mulig. Det bare 20 grader ute, men jeg føler det sen sommerkveld. Da har vi kommet oss frem til Ole Morten. Hallo. Hei. Jeg kjenner deg kribler i magen av å se bilen. Jeg har aldri sett deg så komplett sett her. Jeg skal få lage deg en liten walkthrough-video etterpå der jeg kan se hele bilen i sin helhet, håper jeg. Få på døra der og kanskje bakluke også hvis Ole Morten er snill. Bakluken? Panser. Bakluko. Jeg synes du sa bakluko, altså. Jeg holdt på med panser, men jeg mente ja, bakluko. Jeg begynte å lure det. Her har du hjertet av bilen. Det synes jeg er kulest på denne motoren her. Det må faktisk være downpipe. Så denne motoren her, den klarte vi å hente ut 1052 hester. Og 1000... nei, hvor mye newton var det? 1309 newton. Det er ikke 900 newton mer enn jeg har i Audi. Og jeg følte jeg hadde masse. Alas, widebody på hele bilen. Det har jo sett alt før egentlig. Bare ikke så komplett. Her har han... hva var det du kalte dashbordet? Flokket. Flokket dashbordet. Det har vi sett litt at vi holdt på med det før, men da var det kun plastikk. Nå er det fint eilig stoff på hele dashbordet. Alt ser mye mer clean ut inn her nå. Girkassen som er montert, så det har satt på videoen. Fått i bilen og håndbrek, nave og rattet.
Så nydelige seter. De ser direkte gode ut å sitte i. Og en litt kul detalj på den bilen her er at han har beholdt de originale innstegslistene. Eller hva det heter. Så vi får se hva han har lyst til at jeg skal få dumme meg ut på i dag. Får vi se om det får være med på det. Da var vi kommet oss i gang med å jobbe litt smart. Vi begynner på vinduene bak. Her er de enkle greie klipsene. Det ser ikke bare så enkelt nett nå. Der. De er jo supergreie, sant? Du bare setter den nedi, presser den nedi, og så står den på. Det skal vi gjøre på easy, jo. Men de var så trange på vinduet. Så nå skal vi bare skru de av her. Og så hyr vi på noen skjeve på de. Vi må rekne ut her hvor mange skjeve som skal på kalle. Og så blir det han klar å bare klipse over på gutter med en gang. Hvis du lurer på noe angående bilen, så må du bare kommentere i kommentarfeltet nede for. Og husk å gå inn og sjekke ut og like og abonner på Ole Morten, både på Instagram og Facebook-siden hans. På Davanger Drifting. Jips, ferdig. Ferdig. Kjempeenkelt og genialt. Skal du komme til bak i bilen, eller skal lufte bilen, eller ja, ofte må du bare ut med rute, sant? Og det samme er jo med bakrute her også. Det må vi gjøre ferdig da, men sant, må du ut med bakrute for å komme til med radiator og brannvegg og alt dette her, så er det bare å klipse de av. Nå sitter de, og det er derfor vi fikser de, for at de her sitter så godt. Så blir det litt lettere, sånn som på Hisio. Og da er det bare rett av. Og rett på. Enkelt og greit. Kjempegenialt. På alle rutene sånn som du vil. Det er grei å kave på. Det er leksanrute hele veien bak og på sidedørene. Og så er det vanlige rute fra bak. Grunnen til det er fordi at leksanrute de blir så sjukt fort slitt. Jeg vet ikke om du ser det på kamera. Du ser det litt, alle striper. Vi har så vidt jobbet med det eller tatt på dem, men du får det ikke vekk, da er det ødelagt med en gang det blir striper på dem. Det er derfor ikke leksanrute foran på bilen. Da må du bytte det for hvert løp du kjører eventuelt.
jo masse knapper inne i bilen. Hva er dette her for noe? Dette er til brannslukkeren. Hvis det begynner å brenne, så kan den trykkes på enten fra innsiden eller utsiden. Mm. Den utløser hele brannslukkingssystemet i hele bilen. Der er både dyser, både inni og i motorrommet. Nødstopp-knapp så kutter all strømmen i hele bilen. Og her er diverse ting til både det ene og andre. Tenning, av og på. Startknapp, visker, kupévifte, kjølevifte på radiatoren. Vannpumpe, den vil ikke ta på noe, den er koblet av en slange bak. Bensinpumpa. Rett og slett som en funksjonstest for å kunne teste ting hvis det er et eller annet vi mistenker ikke fungerer, eller hvis vi har problemer med et eller annet. Så det er greit å kunne lufte kjølesystemet uten å måtte starte motoren, eller lufte bensinsystemet, eller sånne ting. Hovedlys. Antilegg. Det er greit med litt pang-pang. Og det vil si at? Det er egentlig et system som gjør at når du gir gass, holdt jeg på å si, og noen sekunder etter du slipper gassen, så forsinker antenningen såpass at produserer mye eksos ut i, holdt jeg på å si, produserer mye eksos da, sånn at turboen klarer å opprettholde et visst ladetrykk, selv om du slipper gassen, sånn at i det du går på gassen igjen, så har du umiddelbar respons i motoren. Det blir gjort litt med at tenningen er ganske forsinket, så gjør at det kommer veldig mye smell og flammer og sånn ut i eksosen da. Det er mest for show, mest for gøy, men det kan jo godt hende vi får bruk for det en gang også. Det er veldig enkelt og fint oppsett. Ja, så jeg har egen knapp her til å styre de tre forskjellige mappene. Hvis du ser inn på skjermen her nå, så kan vi velge mellom grunntrykk, midten eller maks. Det er litt vanskelig å filme riktige farger på dette her, men den som er på maks, den viser da rødt. Så her har du grønn, og så har du grønn, enda mer grønn, og så rød, da er vi på maks. Ja. Så her inne har du alle mulige forskjellige. Her har vi turteller, vi har girposisjon, vanntemp og bensintrykk, ladetrykk, oljetemperatur, oljetrykk, lambda, klokke har vi og litt sånn, så i utgangspunktet alt vi trenger å vite her. På neste skjerm så har vi innsugstempen og gasspedalposisjonen. Hvor mye spjellet åpner og sånn. Så det er de tingene på den skjermen her, kan du si, ikke er sånn ting som vi nødvendigvis følger med på, men det er greit å kunne sjekke det hvis vi må. Ellers er det liksom det aller viktigste på fremsiden da. Det er jo veldig, veldig greit. Her igjen så er det veldig enkelt. Når du er midt i en sladd så er det greit å, ja, du har enkelt og du har kontroll på hva som er hvor. Ja, det er jo koblet inn alarmer og lys og sånn som så piper og blinker hvis for eksempel temperatur blir for høy, hvis vi mister trykk på et eller annet, og så videre, og så videre. Sånn at det er lagt inn en del sånne fail-safe-løsninger, som redder oss forhåpentligvis hvis noe skulle skje. Hvis vi mister oljetrykk eller drivstofftrykk, så, og det kommer under en viss verdi, så kutter motoren, i stedet for at vi skal ende opp med en reprise som i fjor, forhåpentligvis. Så det ligger inn en del sånne ting også. Så det er veldig, veldig greit. Ja, når det blinker en høy med sånne røde dioder i trynet på deg, så er det gjerne ikke kjempelett å følge med deg, men du burde i hvert fall kunne se det. Ja, ja. Nå må jeg jo også si at alle fargene du ser på skjermen her nå, de er mye kraftigere og mer riktige da. Det er vanskelig å få dem opp på kamera i riktig lys da. Og da har du stort sett, det er vel stort sett grønt og rødt. Ja, det er grønt på verdiene, så det er gult her. Og turtalleren, den blir blå.
omtrent sånn som lyset her. Ja. Og her så er det jo grønt, bortsett fra den bosen, den er jo knallrød. Men fargene forsvinner litt når du med kamera. Ja. Så er det jo logo til The Man Himself, RFS Performance, som har tunet inn alt, både motor og satt opp både skjerm og knapper og alt. Det er en god del programmering med det, og han har bare gjort akkurat sånn som vi ville ha det, og akkurat sånn som ting på en måte vi har følt at var best da. Så han har hatt en del fingre med i spillet på de meste ting her. Så det vi er i hvert fall veldig fornøyde med oppsettet sånn som det har blitt nå. Mm. Så gjenstår i motorrommet nå da. Det ser jo ganske komplett ut egentlig. Det som gjenstår nå er egentlig å få ting fint. Alle disse intercooler-rørene her, innsuget. Alt skal lukkes svart, sånn som toppdekselet. Det siste koldekselet skal på. Og så er det pittelig sånn små ting egentlig igjen. Rydde opp i litt slanger og sånn. Ellers er det egentlig det meste på stell. Ganske fornøyd med hvordan det har blitt opp igjen nå. Veldig ryddig, veldig oversiktlig. Og egentlig ganske god plass, faktisk. Mm. Ja, altså, oppsettet generelt ser jo veldig ryddig ut, på en måte. Ja, det fungerer jo som bare F, da. Jeg har jo dratt ut ganske mye hester nå, og det er det er ikke mye som tilsier at her skal det stoppe et eller annet sted. Her er det alle disse rørene her er bygget for maksimal flow. Mm. Så innsugstemp og sånne ting har vi jo ikke hatt noe selvs problemer med. Det i benken så var det veldig bra i hvert fall. Mm. Det gjenstår å se på banen når det begynner det skikkelig varmt ute og det blir mye temperatur nede her. Men jeg tror det faktisk kommer til å funke veldig bra. Det gjenstår jo bare å se. Nå hjelper det veldig med varmekjold også, så du har fått ja, måtte nesten ned på grunn av radiatorslangene. Som en sånn ekstra sikkerhet. Men det er det fungerer faktisk såpass bra at når alt nedi her er helt rødglødende, så kan jeg bare holde på slangene. Det er ganske imponerende. Det er ikke varmt i det hele tatt, så det stopper veldig mye faktisk. Selv om ikke det ser så fint ut, så gjør det faktisk nytte for seg. Ja. Nå vet jo alle at du benker han til godt over 1000 hester. Men du kjører vel ikke mer der på løpet, eller? Nei, jeg har muligheten for å gjøre det, men kommer nok ikke til å gjøre det. Det er greit å kunne spare litt på ting. Nå har vi tre oppsett på han. Det ene er ca. 700 hester og 850 newton på nav. Så vi sikkert kommer til å bruke en del på sånn småkjøring og trening og sånn. Et mellommapp på en rundt 850-880 hjulhester tror jeg, og 1100 newton. Eneste er der er ikke det så mye newton på topp, der er mesteparten i bunnen for å få ting i gang, og så dabber det av på toppen der så vi kommer til å ligge og kjøre, og bare rett og slett for å spare ting. Og det er sikkert mer enn nok. Og så har vi siste innstillingen på maks da, for å virkelig kunne lage show eller bare på gøy. Men vi kommer nok ikke til å bruke det mye. Det er et par originaldeler igjen i motoren som ikke helt er glad i det momentet der på 1300 newton. Så det er greit å spare mest mulig på det egentlig. Mm. Men kjørbarheten og responsen i motoren er helt enorm, så det kommer til å fungere veldig bra uansett, tror jeg. Ja, ja. Nei, jeg gleder meg til å se på banen i hvert fall. Det tror jeg ganske mange andre også ser. Ja, det blir jækla spennende å prøve da. Mm. Det blir jo en helt annen bil å kjøre i forhold til hva jeg er vant til tidligere. Ja. Både bredere og kortere og lavere og mye bedre vektfordeling og tyngdepunkt og ikke minst mye mer bedre oppsatt motor, mer respons, mer krefter. Det kommer til å bli noe helt annet. Ja, det tror jeg. Til informasjon til dere lurer, så skal de hjulene av. Det er samme felger sånne på bak, men på grunn av mangel på spacer og mangel på frakt av spacer, så står de på foreløpig. Ellers så får ikke han bilen på hengeren, da blir det for brei.
Det skjønner. Oh, fy faen. Det var litt sving på nå, men han vil jo... Han vil jo det, det blir jo bedre når bilen kommer ned da, sant? Nå, ja. Nå henger det i luften, så... Men da er det breit. Herlighet, bilen allerede bygger så mye ut, altså. Problemet er de ombyggingsspacerne. Problemet er at det er 5 på 100 på bilen, og så er felgene 5 på 114. Du får det ikke i 5 på 100. Nei. Så at jeg regnet litt ut ifra andre biler og hva andre har, så regnet jeg med at det skulle gå. Denne bilen som jeg regnet ut ifra, den har et annet hjuloppheng foran. Det tenkte jeg ikke gå over for etterpå. Så det ble litt bredere enn det som var meningen. Så de ombyggingsspacerne, de er 20 mm. Så prøvde jeg å få fatt i nye hjulnav med riktig målsirkel, men på grunn av dette koronadritet som vi er oppe i, så ville ikke de sende fra Japan til Europa. Så prøver å få fatt i noen ombyggingsspacer som er 11 mm i stedet for. Og så rett og slett justere litt på kameraen, så vi i hvert fall får dekkmønster innenfor. Så er det ikke så veldig mye det snakker om. Nå henger jo bilen i luften. Så får bilen bli satt på bakken, så kommer det jo litt lenger inn i toppen nå. Ja. Men det er jo litt i overkant rett. Når dette skal svinges på, så er det ikke mye klaring til ting inn i hjulbuen. Nei, det er jo spesielt på andre sider da. Så er det ganske mye han kan ta ned egentlig, spesielt på full sving. Men nå har vi bygd om en del her allerede da. Der stikker vi egentlig kanalen ut faktisk omtrent så mye. Så det har vi kappet av, sveis på en ny plate og fuget igjen og sånn. Ser nå i ettertid at den kanten her har vi faktisk kappet av. Og da punkt igjen hele veien. Litt dumt å måtte gjøre det nå etter bilen er lakert, men det var jo ikke noe valg. Nei, det må jo bare gjøres. Og fangeren må vi mest sannsynlig ta noen centimeter av. Så vidt jeg har skjønt, så jeg har sett på andre også, så må vi ta av et par centimeter. Det er kjedelig. Det er litt kjedelig, men for å få plass til hjulene, alternativet går kikkene ned på både dekk og fergdimensjon nede i 8x17, og det er ikke aktuelt. Nei, det er ikke greit. 9,5x18, det er... Ser litt bedre ut. Så det er ikke så mye annet vi får gjort egentlig. Nei. Det er bare... Hadde håpet vi skulle få tak i nye nav med annen boltsirkel. I verste fall så får vi kjøre sånn som så det der med mellomtiden til disse her folkene er interessert i å sende gårde to nye hjulager. Men hvor tid det blir, det er jo ingen som vet. Nei, det er ikke godt å se. Vi må prøve å løse det for beste evne. Ja. Ja. Nei, men da tenker jeg at jeg takker for i dag. Det var kjekt å komme ut og se bilen igjen. Jo. Og spesielt nå når han begynte å ta så form, så... Nå gjenstår det bare et par små ting. Nå er det forhåpentligvis foliering neste uke. Jeg lover deg, Ko. Det kjente jo ikke helt sjukt ut. Og da blir det... laget film ut av resultatet. Så det kommer en video når... Den får jeg forhåpentligvis lagt ut på min kanal også. Ja. Det blir bra. Det blir kjempebra. Nei, men greit. Dere skal få se bilen i sin helhet. Vi snakkes. Husk å abonner og like videoen.